alle de som offrer livet i kampen mot nazismen. De som ble på en brutal måte slått ihjel eller dømt til døden her i vår kommune. Det er derfor svært gledelig at forsvarsminister Frank Bakke-Jensen kom med en offisiell beklagelse på vegne av regjeringen for den behandling partisanene og deres familier ble utsatt for etter krigen. Det her betyr mye for mange familier og for enkeltskjebner. Vi skal også takke dem som sto frem, både lokalt og nasjonalt, og som umiddelbart gikk i gang med gjenreisinga etter nedbrenninga og raseringa i Finnmark og Nord-Troms. Krigsmødre bar en byrde som aldri må glemmes. De fleste er nå gått bort, men vi har enda veteraner og tidsvitner iblant oss. Den viktigste antinazistiske holdningskampanjen som ble gjennomført under krigen, var de norske lærerne som nekta å undervise norske barn i nazi-ideologi. De ble sendt til Kirkenes og satt fanget her. Quisling-regjeringen ble etter hvert nødt til å slippe dem fri fra fangenskap. Men deres aksjon er nå et internasjonalt begrep i kampen mot autoritære ideologier og diktatur. Krig og okkupasjon kan få frem holdninger blant soldater og mennesker som ikke er akseptable. Måten en del av det norske bergkompaniet behandlet lokalbefolkningen på, en befolkning som hadde holdt ut, stått sammen og som var utsatt for en langvarig okkupasjon, var skammelig. Spesielt var den brutale fremgangsmåten mot kvinnfolk med trakassering og klipping. De som ble utsatt for denne behandlingen fortjener en unnskyldning. 75-årsjubileet for frigjøringen i Sør-Varanger og Øst-Finnmark er også en påminnelse om at vi sammen må arbeide for demokrati og mot diktatur og ensretting. Norges tusenårige historie og historisk gode samarbeid med Russland uten krig er et godt grunnlag for mer samarbeid mellom folkene i nord. Barentssamarbeidet som ble etablert her i Kirkenes er et godt verktøy for å oppnå dette. Å skape fred er å skape sivilisasjon. Gratulerer med dagen, og jeg ønsker alle lykke til med resten av feiringen. Det er en stor ære å kunne gi ordet til Deres Majestet Kongen. Utenriksminister Lavrov, statsminister, kjære alle sammen. 75 år har gått siden den norske lokalbefolkningen i Øst-Finnmark kunne ønske dine sovjetiske frigjørere velkommen. Endelig så vi begynnelsen på slutten av krigen. Endelig kunne vi planlegge for en fredelig fremtid. Her i nord satte krigen dype spor. Dypere enn andre steder i landet. Byen i Øst-Finnmark ble kraftig bombet. En hel landsdel ble svidd av. 2/3 av befolkningen ble tvangsflyttet. Andre måtte skjule seg under kummerlige forhold. Kvinner og menn, barn og gamle. Antallet okkupanter var større per innbygger i Finnmark enn i resten av landet. Tvangsflyttingen og nedbrenningen høsten 1944 påførte sivilbefolkningen i vår nordligste landsdel store lidelser. Jeg husker godt fortvilelsen over ødeleggelsene min bestefar og far ga uttrykk for da de besøkte Finnmark etter krigen. Og som vi alle vet, var ikke lidelsene over med krigens slutt. Folket her i nord fortjener heder for sin store innsats med den langsommelige gjenoppbyggingen etter totalødeleggelsen. Mange opplevde dessverre også å bli mistenkeliggjort og overvåket gjennom flere tiår, på grunn av sitt nære forhold til vårt store naboland i øst. Den tilleggsbyrden dette la på enkeltmennesker, ja på en hel landsdel, i en tid som allerede var svært tung, kan vi knapt forestille oss.
Dette har preget familier i flere generasjoner. I dag minnes vi alle dem
Det en stor glede å kunne introdusere en skikkelig Kirkenes-venn. Han har vært der 3 ganger. Russlands utenriksminister Sergej Lavrov. Vær så god. Ваше Величество, уважаемая госпожа премьер-министр, уважаемый господин мэр, уважаемые представители губернии Finnmark и коммуны Sør-Varanger, дорогие ветераны, дамы и господа. Deres Majestet, ærede fru statsminister, kjære ordfører, ærede representanter for Finnmark fylke og Sør-Varanger kommune, kjære veteraner, damer og herrer. Дата, которую мы сегодня отмечаем, особая для России и Норвегии. 75 лет назад Красная Армия освободила территорию Восточного Finnmark от нацистских оккупантов. Datum som vi markerer i dag spesiell for Russland og Norge. For 75 år siden har den røde armé befridd Øst-Finnmark fra de nazistiske okkupantene. Перед советскими войсками, которые должны были выйти на границу с Норвегией, стояла чрезвычайно трудная задача. De sovjetiske styrkene som skulle komme frem til Norges grense, sto overfor en svært komplisert oppgave. Гитлеровское командование укрепляло свою оборону в Заполярье и считало ее неуязвимой. Hitlers overkommando hadde fra 1941 styrket sitt forsvar i nord, og han så dem så ugjennomtrengelig. Но эту неприступную крепость взломало мощное наступление Красной Армии во взаимодействии с Северным флотом в ходе Петсамо-Киркенесской операции. Under Petsamo-Kirkenes-operasjonen hadde det kraftige angrepet fra den røde armé og Nordflåten knekket denne uinntakelige festning. Сегодня вместе с нами в праздновании юбилея принимает участие непосредственный участник той операции, ветеран Великой Отечественной войны Валентин Александрович Солдатов. Низкий поклон ему, всем другим присутствующим ветеранам и в их лице всем тем, кто встал на пути агрессора, освободил Европу от нацистского порабощения. I dag har vi med oss en sann deltaker i denne operasjonen, krigsveteranen fra den store federlandskrigen, Valentin Aleksandrovitsj Soldatov. Vi bøyer oss i dyp respekt for ham og de han representerer, de som sperret veien for aggressoren og befridde Europa fra nazistiske slaveri. После освобождения Норвегии советские солдаты выполняли еще и важную гуманитарную миссию. За время пребывания в Северной Норвегии они разминировали освобожденную территорию, отремонтировали разрушенные дороги, построили мосты взамен взорванных фашистами, восстановили аэропорт. De sovjetiske soldatene hadde ikke bare befrielsesfunksjon, men også en viktig humanitær misjon. Under oppholdet i Nord-Norge ryddet miner i det befridde området, fått i stand ødelagte veier, gjennomført broer som ble stengt av fascistiske og gjennombygd lufthavn. И все сохранившиеся и возведенные вновь строения были переданы для размещения норвежского гражданского населения, которому оказывалась и продовольственная помощь. Alle de bygningene som forble urørte, har blitt overført til den norske sivile befolkningen, som har også fått mathjelp. В своем послании 17 октября 1945 года премьер-министр Норвегии Герхардсен писал Иосифу Сталину: «Ваши офицеры и солдаты вели себя в соответствии с великими традициями героических русских армий. Люди Красной Армии укрепили дружбу между нашими странами и оставили после себя у норвежского народа чувство благодарности и восхищения великим советским народом». Конец цитаты. I sitt budskap av 17. oktober 1945 til formann i Folkekommissærens råd Josef Stalin skrev Norges statsminister Einar Gerhardsen: Deres offiserer og soldater oppførte seg etter de store tradisjonene i heltemodige russiske armeer. Soldater i den røde armé har styrket vennskap mellom våre land og etterlatt seg hos det norske folk en følelse av takknemlighet og begeistring for det store sovjetiske folk. Мы не делили и не делим победу на свою и чужую. Vi har ikke delt og deler ikke seieren til vår og andres. Всегда будем помнить о подвигах воинов-освободителей.
об участниках полярных конвоев в Баренцевом море, бойцов сопротивления и партизанских отрядов. Будем помнить о простых жителях Финмарка, помогавших советским узникам фашистских концлагерей и вместе с Красной Армией выбивавших врага со своей земли 75 лет назад. Vi vil alltid huske heltedåder av soldater som frigjorde Nord-Norge, deltakere av arktiske konvoier i Barentshavet, motstandsfolk og partisaner, vanlige innbyggere i Finnmark, som hjalp sovjetiske fanger i nazistiske konsentrasjonsleirer, og sammen med den røde armé jaget ut fienden fra sitt land i oktober 1944. Мы хорошо знаем и убеждаемся вновь и вновь, насколько бережно в Норвегии хранят память советских солдат, павших на вашей земле. Vi vet godt, og i dag har vi fått en mulighet til å overbevise seg at Norge hedrer minnet til sovjetiske soldater som falt på norsk jord. Nordmenn Организован образцовый уход за захоронениями и мемориалами. Продолжается работа по установлению неизвестных пока имен погибших здесь советских военнопленных. Nordmenn bevarer krigsgraver og monumenter reist til deres ære. Det tidskrevende arbeidet med identifisering av ennå ukjente navn til sovjetiske krigsfanger som døde her, fortsettes. Хотел бы выразить искреннюю признательность норвежским друзьям за эти благородные усилия. Jeg vil på nytt uttrykke min hjertelige takknemlighet til norske venner for denne edle innsatsen. Мы тоже, в свою очередь, будем вечно хранить память о нашем боевом братстве, о героических норвежских партизанах, которые сражались вместе с Красной Армией, освобождая от врага свою родину. Я отметил то, что сказал господин мэр, о восстановлении справедливости в отношении норвежских партизан. Мы приветствуем эту тенденцию, но хочу отметить, что Его Величество еще в 1992 году призывал эту справедливость восстановить. Så jeg vil igjen takke våre norske venner for det, og jeg noterte den takknemligheten som Hans Majestet uttrykte over for partisaner som hjalp sovjetiske styrker, og jeg noterer altså i 1992 har han uttalt om dette, og det setter vi stor pris på. Уважаемые дамы и господа, сегодня, когда мы видим попытки сфальсифицировать историю Второй мировой войны, пересмотреть ее итоги, нельзя допустить предания и забвению нашей общей памяти, нашей общей правды. Необходимо сделать все, чтобы подвиг наших предков оставался духовно-нравственным ориентиром для обществ, прежде всего для молодых поколений россиян и норвежцев. I dag, når man ser på forsøk å forfalske historien av andre verdenskrig og revidere dens utfall, må man ikke tillate å kaste glemselens slør over vår fellesminne, vår fellesannhet. Man må gjøre alt for at våre forfedres heltedåd forblir en åndelig og moralsk retningslinje for samfunnet, først og fremst for unge generasjoner av russere og nordmenn. И уроки той страшной войны должны служить напоминанием о безальтернативности коллективного противодействия многочисленным вызовам и угрозам, которые сегодня стоят перед человечеством, и найти ответ на которые можно исключительно сообща. Lærdommer av denne forferdelige tragedien skal man minne om alternativløs kollektiv motstand mot dagens mangfoldige utfordringer og trusler som står overfor menneskehet. Уверен, что действуя вместе на прочной основе международного права, мы сможем обеспечить мирное, стабильное, благополучное, предсказуемое будущее для грядущих поколений, для всех наших стран и народов. Det bør oppmuntre til et felles søk etter måter å skape en felles europeisk sikkerhetsarkitektur basert på prinsipper av udelelig og likhet av alle diktatere. Еще раз хотел бы поздравить всех с 75-летием освобождения Финмарка и особенно пожелать нашим ветеранам доброго здоровья и всяческого благополучия. Til slutt vil jeg igjen gratulere alle med 75-årsdagen av frigjøringen av Nord-Norge, og jeg ønsker våre veteraner god helse og all velstand. Спасибо за внимание. Tusen takk for oppmerksomhet.